Hovedmålsetningen med kampanjen det er å få at flere personer som reelt sett har demenssykdom skal faktisk få en diagnose og få hjelp etterpå. Og så tenker vi jo gjennom å normalisere det med demens og snakke om det, så vil vi også bygge ned stigma. Så at folk blir vant til at der er personer med demens er rundt oss, og det er noe vi snakker om. For stigma er også en hindring for å få en diagnose, og for å kanskje søke hjelp etterpå. Mm. Og dere prøver å nå flere målgrupper i denne kampanjen. Kan du si litt om hvilke? Ja. Sist vi hadde kampanje, så gikk den mot befolkningen. Men vi ser at det er viktig å forberede nøkkelgrupper i tjenestene til personer med demens. Så nå retter vi oss først mot fastlegene i samarbeid med Legeforeningen og prøver å fortelle litt om hvorfor personer med demens har behov for å få en diagnose og hvilke gode tilbud som kommunene nå har bygd opp. Og fra nyttår så er det jo også lovpålagt for alle kommuner å ha et dagaktivitetstilbud for personer med demens, og da vil en diagnose være inngangskriteriet til det tilbudet. Så er det viktig at kommunene de er også klar for dette, og de bør ha informasjon på nettsidene sine om hva tilbud de har til personer med demens, og vi vil sende dem hjelpemidler for å få til gode nettsider. Og det er ikke bare rettet mot befolkningen, men de bør også informere fastlegene sine om hva tilbud de har. Både om hukommelsesteamet, som veldig mange har, 90% har nå det, og det er jo en gavepakke til fastlegene der de kan få veldig god avlastning i utredning og oppfølgingsarbeid. Og det er også viktig at fastlegene vet om hva oppfølgingstilbud kommunen har. Og så vil vi da i mars nå toppen med en kampanjen rette seg da mot befolkningen generelt, og da vil vi bruke TV og aviser og ulike ting. Men dette går litt over i hverandre, så de første tiltak mot befolkningen begynner allerede i romjula. Og i den sammenheng, hvorfor er det da viktig å få diagnose for demens? Ja, altså det er jo diagnosen som er inngangskriteriet både til hjelp, men spesielt til tilrettelagt hjelp. For der er jo folk på sykehjem, og altså de har jo fått en form for hjelp, men de får jo ikke den tilrettelagte hjelpen som de kanskje har behov for. Og så er det mange som får hjelp alt for sent. Pårørende er helt utslitt. Så, og det går også lang tid før man skjønner hva som er problemet, og da kan det bli mye konflikter i familien når man ikke skjønner hva som faktisk er problemet. Når man får en diagnose, så kan pårørende få en pårørendeskole, og man får da muligheten til å håndtere dette på en litt annen måte enn når man ikke vet hva som faktisk er galt. Og man kan få hjelp av kommunen, for veldig mange kommuner har bygd opp gode tilbud nå. Og når kampanjen er over, hva håper du at dere har oppnådd da? Nei, det er nok ikke noen quick fix, men vi håper jo at folk kan litt mer om demens, og at det litt flere faktisk søker fastlegen for å få en diagnose, og at når de gjør det, så er legen klar og skjønner hvor viktig det er å gi dem en diagnose. Vi tror nok at mange skjønner dette allerede, men vi ønsker at enda flere skal få øynene opp for hvor viktig det er at personer med demens faktisk får en diagnose.